Oskjell ligner på blåskjell, det er normalt mer rødbrun på fargen, kan bli større enn blåskjell og er mer butt i den smale enden av skallet som du her ser oppe. Sett fra denne siden ser du kanskje hvorfor det heter hjerteskjell. Vanlig hjerteskjell er de fleste steder i landet det vanligste skjellet du finner på bløt bunn i fjæra. Mange fugler spiser hjerteskjell. Sirkelskjell har fått navnet fordi det er nokså sirkel rundt. Det har også en V-formet kappebukt på innsiden. Kalveskjell ligner sirkelskjell, men har ikke den V-formete kappebukten. Vanlig sandskjell kjennes på det ene skallet har en båndplate oppe. For å finne levende sandskjell må du som regel grave ganske dypt ned i bløtbunn, men døde skjell finner du ofte oppe på overflaten. Butt-sandskjell ligner vanlig sandskjell, men virker avkuttet i den ene enden. Steinboret skjell er nokså langt og smalt og du finner det på havbunnen, det finnes gjerne i sprekker eller nede i hulrom på steiner eller du kan finne det innimellom festeorganet på tarer. Flammeskjell ligner på vanlig sandskjell i formen, men har vanligvis purpurfargede striper fra toppen og ned. Noen skjell kaller vi teppeskjell. Vi bruker ofte det navnet om flere arter som ligner mye på hverandre, fordi det kan være litt vanskelig å se forskjell på artene. Her er flere av de vanlige artene plassert ved siden av hverandre. Teppeskjellet har hengselpunktet litt forskjøvet mot fremenden. Hos sandskjell er det mer mot midten. Kuskjell har et veldig kraftig skall. Forsker har funnet et kuskjell som ble over 500 år gammelt. Bukkehornskjell ligner litt på kuskjell, men har en mer spiralformet virvel øverst. Det ser du bedre på dette bildet. Den nokså sirkulære, flate østersen finnes på bløtbunn der vannet ikke er for kaldt. Finner du stillehavsøstersen i nærheten av der du bor? Det er en fremmed art. Stort kamskjell har et buet skall, og det andre er nokså flatt. Det er ettertraktet som mat. Urskjell finner du ofte festet på stein med byssestroer, slik som blåskjell. Haneskjell ligner urskjell, men har flere og tettere ribber. Stort knivskjell er ett av flere knivskjellarter langs kysten vår.